I kveld skal vi se nærmere på et par av de fenomenene folk er aller mest opptatt av i våre dager, nemlig hastighet og avstand. Kveldens nøtt er for de av dere som virkelig vil bryne dere, og vi kan anbefale å bruke blyant og papir allerede fra starten av, fordi her kommer oppgaven. Et godstog starter fra Trondheim klokken 9 i retning Oslo. Samtidig starter et ekspresstog fra Oslo mot Trondheim. Og godstoget har en hastighet på 50 km i timen, og ekspresstoget har en hastighet på 90 km i timen. Og for lettets skyld så sier vi at avstanden mellom Oslo og Trondheim er 555,21 km. Ja, og vårt spørsmål er da, hvilket av togene er nærmest Oslo i det de passerer hverandre? Dere får en uke til å gruble over dette problemet på, og i mellomtiden så sier vi lykke til, og husk, det er lov å bruke hodet. Fordi det fortsatt er gratis.